Jeg har bygget et oransjeri, eller et drivhus i hagen min, nå under pandemien, en drøm som jeg har hatt i mange år. Og der holder jeg vinkurs nå i den lyse årstiden. Hei, velkommen! Det er Julie. Veldig hyggelig. Velkommen! Det er Julie. Det er ikke så farlig. Men da kan vi i hvert fall begynne, da. Jeg ble interessert i vin gjennom reiser til disse klassiske vinlandene, sånn som Italia. Og vi var på tilfeldige vinsmakinger, tilfeldige vingårder. Og det jeg savnet der da etter hvert, det var å få en oversikt. Et system, i den grad det fantes. Og mest og basert på på evidens, da, på kunnskap. Sånn at jeg fant ut at det fantes en sånn utdannelse i London som heter WSET. Der du kan ta kursene i Norge, men alt sammen er laget i London. Og så det har vært en fantastisk reise. Og utrolig lærerikt og sosialt og fascinerende på alle måter. Hvis dere trenger en nødutgang, så er det bare å knuse en rute. Det er enkelt. Dette er representant for viner med høye tanniner. Så håper jeg at den har akkurat det den skal ha. I kjøtt er det masse proteiner som også binder seg til tanninene. Jeg har lært å smake vin på en helt annen måte. Og det er jo det som kanskje er noe av det vanskeligste. Det å identifisere lukter og smaker i vinen. Det er kjempevanskelig, og det er en treningssak, akkurat som alle andre ting i livet. Det må man rett og slett trene på. Mange syns dette er en veldig rar blanding. Hodepine og migrene, og så vin, da. Så mange syns det er ustyrtelig morsomt. Så vi spøker jo litt med det. Men jeg tror nok det at nevrologspesialiteten den gjør jo at man er ekstra nysgjerrig på sansene våre, da. Og utdannelsen vår er jo sånn at vi kan litt kjemi og biokjemi, og jeg tror det òg bidrar til interesse og nysgjerrighet da, på hva er det som gjør at viner kan smake og lukte så mye forskjellig. Hvilke komponenter er det? Og ja, så jeg tror nok det at yrket mitt gjør at jeg ble ekstra fascinert. Og kanskje i litt sånn, hva skal jeg kalle det da? Realfagsretning, da, hvis jeg kan kalle det det. Jeg må jo skryte og si at de fleste er veldig fornøyde når de har vært på kurs. Men det ligger kanskje litt i sakens natur også, da, at man ja. Man blir jo i godt humør ved å drikke vin og ja. Jeg tror folk har kost seg skikkelig, og det har vært en utrolig fin kveld og mye interesse.